Tøff motstand i dag i Strømsgodset. Da lagene møttes på Marienlyst, så var det Haugesund som vant. 2-1 ble stillingen da. Sørmo starter med den lange opp. Og Strømsgodset får et tidlig frispark her. Melkersen som blir tatt. Men kommer seg på beina igjen, og Strømsgodset, som er gode på dødball, får en tidlig mulighet her. Så at Herman Stengel finner Gustav Alsvik med flere anledninger. Flytter opp mye kraft her, bortelaget. Herman Stengel står klar, skal slå den inn. Og bakerste, og så går den opp i hånda på Dahl. Gjørnesmark til Godset, ny mulighet på dødball da. Får en ny mulighet her, Herman Stengel, til å slå en dødball. Gjørnesmark kommer rett i klypene på Egil Selvik, som kan sette i gang kjapt her, men finner ikke alternativene, ror det ned. Ut til Therkelsen, som setter litt fart. Litt tatt også. Og frisparket kommer. Vi header tilbake. Godset ballen ned, men Eskesen snapper. Eskesen skyter også. Ingen problemer for Viljar Myhra. Det er frispark for Haugesund. Kevin Krygård er eksekutør. Slår den inn. Her er det stor mulighet for Haugesund. Det er Niyukuri som ruver i luftrommet. Han får kontroll over ballen. Klarer også det Stenevik bra gjort. Finner Vilsvik. Legger inn her Vilsvik mot Melkersen, og så klarer han ikke å sette den i mål. Nesten at Melkersen får satt sitt tredje eliteseriemål. God bevegelse, men avslutningen. Før Christensen mister. Mye tøffe dueller på spillet. Sander Innvær blir liggende. Halldor Stenevik med ball. Får slått inn også. Kommer seg rundt. Det er bra gjort av Stenevik. Melkersen. Fin dragning, men våkent av Christensen. Og så er det ampert nede ved Haugesund-benken. Claus Niyukuri ligger nede på matta der, ved siden av banen. Det er mange på Haugesund-benken som kisset seg oppover. Halldor Stenevik kan få en reprise. Skal se hva Stenevik gjorde gærent der. Tøff duell. Det går greit med Niyukuri. Stenevik på Gods sin høyre kant. Så det kan Godset sette fart, men da er de første 45 som er ferdigspilt. Her 0-0 mellom Haugesund og høl på oss, men med ball så er vi nødt til å få baller mer inn sentralt og forvent mye hurtigere. De gangene vi gjør det, så skaper vi den største sjansen i matchen her igjen. Der hos Høysmann og Innvik, og så kommer Niyukuri her og setter fart. Sander Innvær. Dimmer her Innvær. Flott gjort. Kommer seg rundt. Sander Innvær, så går han i bakken. Ingenting, sier Hansen. Det er litt ubalanse der til hvert. Debutanten Sander Innvær. Stenevik mot Niyukuri. Flott gjort av Stenevik. Setter fart her Stenevik. Og så jobber Niyukuri hardt. Gjør det. fremover med ball. Og skyter også Bertelsen, setter Viljar Myhra på prøve, men holder reddet sin fall. Og setter i gang til Grøgaard. Sørmo mot Melkersen i bakrom, men upresist. Ja, Sørmo. Selvik til Søderlund. Innkast til Godset, så er det bytte. Godset, Ulland Andersen tas av banen, innkommer Markus Menert. Grøgaard går også av banen, og innkommer Logi Tómasson. Og Sander Innvær går også av, i dag med Bilal Njie. Tatt ut til landslaget til Somalia for første gang. Logi Tómasson skyter også, men ingen problemer for en såpass god keeper, så Eskesen skal slå ballen inn i feltet. Det er håp i Haugesund stadion nå. Og så Claus Niyukuri som skårer for Haugesund. Og for et tidspunkt, han skårer sitt første mål for Haugesund på. River seg fri i feltet og stanger inn 1-0 til hjemmelaget. Eskesen kjempa hardt i dag, Alexander Søderlund. Inn med Sory Diarra, som da ble matchvinner på Marienlyst da lagene møttes tidligere denne sesongen. Bruno Leite for også det siste drøye kvarteret her. Litt med skade, Bruno Leite. Ikke vært i spill de siste to matchene. Var usikker til denne kampen, men kommer inn i sluttminuttene her. Fredriksen tilbake til Selvik. Høysmann her. Niyukuri som lepper opp mot Sory Diarra. Stengel vinner den ballen. Sørmo ut til Stenevik. Vilsvik til Stenevik. Tøft vel nok en gang med Niyukuri. Niyukuri vinner. Det er Bilal Njie. Njie kan sette fart. Utfordrer Sørmo. Setter en finte der. Får slått inn mot Sory Diarra, som header en. Men Viljar Myhra får en hånd på den. Bra mulighet for Haugesund. Innbytterne, de gjør det. Njie med et strålende innlegg. På bakre venter Sory Diarra. Nesten en kopi av matchvinnerskåringen til Diarra på Marienlyst. Krygård nå som tar corneren i farlig område på bakerste. Her kan det avsluttes. Det er en bom fra Christensen. Sørmo setter kjapt i gang. Fredriksen vinner i lufta. Det er viktig. Krasniki. Ville stenger. Sørmo flytter laget frem. Asvik slår oppover. Vilsvik header mot Stenevik. Niyukuri vinner i lufta. Innkast til Godset. Så er det bytte for Godset. Ut skal Ben Sørmo. Inn kommer Jonas Therkelsen. Et offensivt bytte fra Jørgen Isnes. Litt nå i jakten på en utligning. Sniker til Dahl. Alsvik oppe nå. Så med en slags spiss. Kast til Godset. Asvik prøver å legge den til Stenevik, så sklir Stenevik. Det blir kast for Haugesund. Jørgen Isnes. Se om det holder. Bruno Leite. Den til Niyukuri som får lempet opp mot Diarra. Han stenger. Lerer nå. Så mister Godseballen. Og da er det rom for Bilal Njie og Haugesund. Fin ball over til Therkelsen som beiner fremover. Og på bakerste der er Njie som header mot Diarra. 2-0 for Haugesund! Innbytterne herjer. Strålende av Therkelsen. Njie til Diarra. Får en fot på den. Kjempesett av Bilal Njie. God bevegelse av Sory Diarra. Godset slipper med skrekken. Fortsatt spenning i kampen. Hadde muligheten til å punktere oppgjøret der. Sory Diarra. Og så er han målet oppe. Thomas som klarer ikke å få det. Mot nettet. Og Selvik får rydda opp. Rykker ut av Egil Selvik. Mister ballen. Og så får han den på feil fot. Logi Tómasson. Slår i langt Godset. Stenevik. Krasniki. ganske tidlig på den. Diarra mot Kristniki. Har hentet den til Kevin Krygård, som setter fart på høyre siden. Ser Njie motsatt. Det er en flott ball. Bilal Njie skyter, og så skyter han over. Får mulighetene på kontring her, Haugesund, til å avgjøre det hele. Prøver seg med et skudd fra distanse. Så har Diarra vært i offside. Frispark til Godset, som flytter det de har oppover i banen. Langt opp fra Stengel mot Valsvik. Så er det spørsmål om det er Gjørnesmark eller 5 meter. Det er Gjørnesmark til Manu Haran sin store fortvilelse. 20 sekunder igjen av tillagt tid. Gjørnesmark for Godset. Herman Stengel slår inn. Keeper oppe, Viljar Myhra oppe. Bilal Njie ser ikke at målet åpent. Så er det kast til Strømsgodset, men de rekker ikke ta det. Haugesund har vunnet 3 livsviktige poeng i kampen om å holde plassen i Eliteserien.